Hei, jeg heter Torbjørn og jeg kommer fra Øvdalen. Og jeg heter Melanie og jeg er fra Øvdalen jeg også. Og nå er de ved det kungsbudet og handler min fedjule. Øvdalska er et liv et gammelt språk, så gir slekt min færøyska og islenska og kanskje litt engelska. Og det finnes en jätterolig mening som gir «Ure kjøtsa i white». Og på engelska er det «Our church is white». Et gammelt liv er det? Det er liv et gammelt. Det er fra Fon nordiska. Uvliv et gammelt. Da de var kripp fra dalske til Dignar, for vi bygde dem nede i kjørtsbyen. Og da var det ingen så dalsket, men så da de hadde guide over førskavlen, så flyttet de opp i Nese. Og da var dalsket oller. Så etter et år hadde de fattet hvem de sagde. Så da var det trolig litt langere å si at han da fattet litt noe, for han dalsket litt noe. Og har du noen julminne mellom dine veldig berettet? Julminne? Jeg kom for bare jeg at jeg var løt ren for Tømtkallen. Endast jeg ble 40 år, så etter det er det flere øvrig og trivlig min jul. Ja. Nå tenkte vi at Uldum lærer noen nye ord. Og da tenkte jeg at ettersom det er jul snart, han alltid har steg og det er fint hjemme, så vi vil bruke umbosglaupen. Umbosglaupen, ja. Mm. Og da han der er, så kan det enda til noen som rinser og vavlslaver du er, og vil dakudere. Og da er han stød. Og har det ikke noe der også, men så er det jeg det også. Så bedre den for å kunne gi deg til hele återladet og åke litt skriller. Jeg synes det gikk veldig. Nå vil jeg bare si at oppe satt Oller sove og kugger og vi tar her og får en livetrivelig jul og nyår. Takk for oss. Vi får med oss. Vi hørs.